Ok, jeg har nå vært og rotet opp I sminke, eller det har jeg ikke, jeg har vært og kastet all den sminka her, og den delen kan dere se på Funkygine sin kanal, så ta og så gå og sjekk ut del 1, det her del 2. Dette det vi sitter igjen med, litt sånn halvveis følelse rundt det. Nå skal vi ut og se om vi kan finne et helt nytt kit med masse nye freshe produkter, som hun kan gjøre en hverdags sminke med. Oh yeah! Oh yeah! Ja vel, vi har kommet oss fram til Storsenter. Vi skal se om vi finner en butikk her nå for å prøve å fylle opp sminkepungen igjen. Jeg ser faktisk at fordi jeg tok på med denne sminka I sted, så reagerer jeg litt her. Ja, men det kan du kjenne, for hvis dere så del 1 da, så så dere at det ble en liten look her borte. Og det ikke ny sminke. Og det kan være en reaksjon som kan skje når man bruker ting som kanskje har gått ut på dato. Så det skal vi bytte ut nå. Du gruer deg til å bruke penger. Eller går det greit? Det går greit, jeg har forberedt meg mentalt en stund. Ja, det bra. Da går vi! Ok, så det første du kan gjøre nå, det å sette deg ved denne stol. Jeg har plukket ut litt småttere her som vi skal teste. Dette jo min favorittmaskara, og ettersom jeg har kastet alle maskarene du eier, så kan det være greit med en ny maskara. Lagt frem litt sånn, så nå skal vi bare teste litt. Veldig flatterende lys. Det vi skal gjøre nå at vi skal prøve å finne en foundation I hvert fall som passer. Yes, så da skal jeg løpe litt rundt. Den True Match fra L'Oreal faktisk veldig fin. Jeg skal bare teste to farger nå. Så bare tester vi for å se hvordan fargen blender seg inn med ansiktet. Og det litt sånn typisk sånn som man ser her, at du kanskje litt mørkere. At du kanskje litt mørkere sånn type rundt panna og litt lysere I midten. Det jo egentlig veldig fint, for det liksom sånn vi skal egentlig ha det. Men da må vi liksom matche til alle fargetonene da. Vi har takeover på hvita stolen. Stakkars. Mange som egentlig skal ha sminke, og vi sitter der og bare... Blokkere. Men hvita billigere enn andre steder, det... Altså, hvita har jo brands som flere andre også har. Det lett tilgjengelig I hvert fall. Tenker nå jeg at det nesten det viktigste, at det kan være enkelt for folk å få tak I, liksom. Og så har de jo de, man vil kalle det liksom type drugstore-merker. Men ikke det aller rimeligste, men liksom det litt midt imellom. Men hva synes du om den fargen? Jo. Jo. Sikkert fin. Ikke peilinge. Nei, den ser veldig fin ut. Den viser ikke, tenker jo at det bra. Nei, og det et godt tegn. Og da det den her. Den her som vi valgte nå, det L'Oreal sin, den True Match I farge 6N. Hvis du skulle brukt levestift, hvordan farger tenker du da? Liksom sånn helt sånn som du litt mørkere. Altså, tenk meg sånn, den jeg hadde på meg I sted var jo ikke bra. At det må være noe veldig naturlig. Hvis jeg liksom, og det nesten ser alt for mørk. Ja. Da hadde jeg følt at folk som kjenner meg hadde tenkt at jeg hadde klært mørk. Hva du driver med liksom, ja. Noe mer enn nude da. Ja. På en måte, som vi kaller det. Nei, altså etter jeg fikk siste ungen nå, så jeg så sinnssykt blå under øynene, for jeg sover for lite. Det så utrolig fremtredende. Det som det gøyeste, synes jeg da, med sånn hverdagssminke, jo at du trenger ikke nødvendigvis foundation og alt det som vi har testet nå. Det kan være greit med bare concealer, liksom, bare som man litt freshere, og så det greit å se ut av døra. Du har faktisk reagert sånn rundt øynene, rød. Livsfarlig denne sminka jeg hadde. Men for folk som ikke har peiling, så det jo for mye å velge mellom til at jeg kunne kommet inn her og liksom plukket produkter. Jeg hadde ikke visst hva enn det skulle begynne engang. Nei, jeg skjønner det, og det litt sånn... Det jo greit alltid å spørre om hjelp, kanskje, men sånn som vi gjør nå det beste å liksom prøve på. For det jo som du sier, at jeg hadde sagt at den leppestiften her liksom perfekt til deg, og så sier du nei, den alt for rosa. Men bak så den veldig fin ut, ikke sant? Så prøver vi på at det alltid greit å liksom bare få testa det på, se om det farger du føler deg komfortabel med selv, og så skal det være enkelt når du bare skal slenge på deg liksom fra veska I bilen. Men da tror jeg egentlig vi har prøvd det som vi trenger å prøve på her I butikken, og så skal vi samle med oss litt ekstra ting, og så tar vi det hjem. Ja. Ok, nå skal vi bare plukke opp litt sånn litt koster og litt sånn småtteri. Ok, det her må jo alle ha til foundation, til concealer, til alt. Så den skal du få. Yes. Har du hørt den posen du har? Eller? Ja, det kan jeg gjøre. Ha det!
Ok, så her har vi finnet noen øyeskyggekoster. Vi trenger en blending brush. Så fant jeg mitt favoritt øyeskyggepalett fra NYX, så det skal hun selvfølgelig ha med. Nå tror jeg vi bare skal finne en bronzer, og så er vi egentlig klare. Nå skal jeg kjøpe meg en smoothie exchange, kun fordi jeg er med treningsguru. Jeg hadde kjøpt meg en bolle, hadde det stått hardt for meg. Takk. Takk skal du ha. Ha det! Så nå skal vi vise dere hva vi har kjøpt. Dette er jo et generelt hverdagskit for veldig mange. Det gjelder ikke bare Jørgine her, det gjelder alle. Så skal vi stikke hjem, og så skal vi vise hva dere trenger til et kit. Det er ikke sånn alt for mye, men det er heller ikke vits å liksom sitte og holde på et øyeskyggepalett hvor du bruker én skygge, og så er det 10 skygger inne der. Kjøp noe du kommer til å bruke. Vi skal vise dere nå. Dette er det som jeg liksom ved nød tenkte at du kunne ha. Beholde, ja. For her har vi liksom, det her er ikke gammel palett, det kan bare se litt sånn slitent ut. Men her har vi liksom bronzere, highlightere, solpudre, det her. Det her tok vi, det er bare skittent. Det her tok vi vare på også sånn i tilfelle. Det, alt det her har vi kastet. Og her har vi det nye. Så er det noe her hvor du tenker liksom, det, hva er det her? Nei, selvfølgelig, du har jo fortalt meg litt underveis. Men jeg hadde jo aldri kommet tilbake med dette hvis jeg skulle ha gått og shoppet selv. Nei. Jeg ville sikkert tatt en som var mye mørkere, bare fordi at, ja. Men dette her var sånn jeg skal ha på liksom kinnbeina. Highlighter. Men den kan jo også brukes som øyeskygge, eller som andre type ting. Man kan, trenger ikke bruke den som bare én ting. Altså det som blir nytt for meg er å bruke noe annet enn fingrene. Er jo sånn typisk sånn. Ja, sånn gni på. Ja. Derfor fant vi også et sånt lite øyeskyggekost-sett. Så her er det jo litt forskjellige øyeskygger. Det jeg ble mest glad for her er at det er en blending brush, og det er liksom en vanlig kost. Og så skal vi, det her kan vi jo kanskje vise på en tutorial på deg senere. Hvordan man kan legge alt og hvordan man kan bruke det. Et av mine favorittpalett. Passer til alt og har så mange fine farger og veldig, altså passer til alle. Vi har mascara som vi kjøpte ny. Også en Clarins Instant Light lippeballm, en beauty blender. Vi har egentlig alt man trenger nå til et fullt fjes med sminke. Ja. Yeah. Så det her er et kit jeg kan ta og så vise dere hele kittet så dere liksom kan se hva jeg anbefaler at alle burde ha i sin sminkepung. Det er freshe koster, alle de kostene her. Begge de to, og den her kan vaskes med Salo, så du trenger ikke noe egen såpe eller noe sånt nå. Det er syntetiske koster. Ok. Så vi er ferdige for i dag. Vi har som sagt filmet del 1, som er på Funky G sin kanal. Jeg linker den her nede i infoboksen. Jeg har gått gjennom all sminka hennes, og jeg må si at det er noe av det verste jeg har sett. Men det vi da har gjort er jo å bytte ut alt sammen med noe som hun faktisk kan bruke, som faktisk er sunt og bra for huden uten å få en reaksjon. Så hvis dere har lyst at jeg skal sminke Jørgine hverdags, glam og så videre, jeg vil bare sminke hun. Altså jeg ser på hele fjesene så er jeg sånn, det må prøves å gjøre liksom 100% glam på det fjeset der. Hvis dere vil at jeg skal gjøre det, så gi videoen en tommel opp. Nå skal jeg i hvert fall rusle hjemover til Skien med min sunne smoothie exchange. Eller det er ikke så sunn egentlig, for det er masse kakao oppi her. Så snakkes vi igjen veldig snart. Ha det!